Hallo, ja. Da må jeg nesten bare fyre av en liten film til. Men nå begynner, føler jeg at jeg begynner å komme liksom på slutten av den spillelista her, da. Men jeg har jo drevet og snakket på dette med totall og sånn hele tida, ikke sant? Og så har jeg jo nå nevnt en person til. En Ida nummer to. Og da føler jeg et visst press for å også kanskje tolke navnet til Ida nummer to, da, hvis du skjønner. Fordi at jeg har jo drevet og tolka, har liksom vært såpass kjekk, da, vet du, eller såpass tøff, at jeg har liksom tolka navnet til alle de jeg omtaler, som kunstverk, da. Jeg har jo tatt disse dommerne i tingretten og sånt noe. Har gjort det med alle, ikke sant? Men så har jeg jo ikke gjort det med hun Ida nummer to. Og det du ser der nå, det er at jeg har sånn, tatt på meg sånn antenne som jeg kjøpte på Biltema til 24 kroner. Sånn bilantenne. Fordi at det navnet til denne Ida nummer to, det er nok litt vanskelig å tolke. Så det tror kanskje at jeg må ha litt sånn hjelp av den intelligensen som ligger bak universet her nå, for å klare det der. Så ja, den sitter ikke ordentlig i, heller, den der antenna der. Men du ser jo, han er ganske lang òg. Jeg tenkte jeg måtte ha den lengste og kraftigste antenna. For det der navnet til hun Ida nummer to, du skjønner, det er litt sånn derre. Det blir en sånn prestisjesak, fordi at det er liksom på slutten av den spillelista her, og etter at jeg har hatt den spillelista om Tonje Omdal og sånn, ikke sant? Hvor jeg har liksom egentlig har jo imponert hele veien, vet du, med å tolke navn. Liksom har jo påstått at den intelligensen ligger bak universet. Har jo forutsett hele universet og har gjort det til et kunstverk. Så særlig når jeg kommer på banen og skal liksom omtale noen, så er navnet deres og sånn rett og slett bare et kunstverk, sånn ut av det blå, skjønner du? Men da blir det litt sånn der flaut hvis jeg går på trynet nå etter å ha gått på vannet liksom i 60 filmer her i flere spillelister. Skjønner du? Så nå blir rett og slett det der forventningspresset blir litt for tøft. Selv det der blålyset. Jeg har sånn der blålys i dag òg, skjønner du. Sånn, du ser det kanskje, det er litt sånn der òg. Ja. Men fordi er dette blått? Det vet jeg nesten ikke. Her er det i hvert fall blålyset. Her ser du det. Ja. For jeg snakker litt på liksom hvem som er politi. Da. For hvis jeg er liksom den utvalgte, og sånn, som jeg påstår, da, vet du, så da er det jeg som er politi. Da er det jeg som er liksom, skjønner du, dommeren. Det er jeg som er loven, for å si det sånn. Og når jeg da peker på sånne personer sånn som Ida Aasæter Isaksen og sånn, og Tonje Omdal og andre, og så sier jeg liksom at det der er en superhelt, skjønner du? Så betyr jo det noe, da. Hvis jeg er den jeg er, så betyr det jo noe når jeg peker på andre og sier at de er et eller annet, skjønner du? Ja. Det er ikke nødvendigvis at det er politiet som er politiet her, eller at det er dommeren som er dommeren, hvis du skjønner. Ja. Det er litt sånn åpent spørsmål, det er bare det jeg driver og snakker på her nå. Og nå så skal jeg da prøve å bevise det, at hun Ida nummer to er en superhelt, ja. Og nå syns jeg det er litt sånn morsomt å ikke si det fulle navnet hennes, fordi at dette her er litt sånn her, det var noen som banna. Og da blir det sånn spørsmål for dem oppe i Tromsø, i barnevernet i Tromsø, om de skal saksøke noen. Og da blir det litt sånn der, skal de saksøke meg? Men de må jo nesten vite hvem det var som banna. Sånn. De kan godt få lov til å bruke litt tid på det og prøve å finne ut, liksom, er det Ida Aasæter Isaksen som på en måte var på det der opptaket som jeg hadde i den forrige filmen? Eller er det en annen? Altså, hvorfor snakker jeg på en Ida nummer to? Hvorfor er det liksom alltid to? Det er jo to alt. Det er jo bare to. Liksom, skjønner du? Det kan godt de i Tromsø få til å tenke litt over, så derfor vil jeg helst ikke oppgi det fulle navnet til hun Ida. Og så er det også et litt sånn kunstnerisk virkemiddel at liksom, oi, noen banna, liksom. Skjønner du? 1-2, 1-2, ja. Og derfor vi må nesten bare dysse ned det her litt nå. Så må beskytte den personen mot seg selv, den som banna, for da vil du ikke deg selv godt, vet du, når du banner i det samfunnet her. For da vil jo alle legge deg for hat, vet du. Ja. Så jeg må prøve bare å dysse ned det her litt nå. Så jeg prøver å ikke oppgi liksom det fulle navnet til den personen der, hvis du skjønner. For hun banna, liksom, så vi må bare prøve å ta det litt med ro nå også. Og ikke, for at det er ikke lov til å banne her. Det blir veldig flaut hvis du banner når det begås alvorlige forbrytelser mot barn, når det begås landsforrædere og sånn. Når du da banner, så blir det liksom, skjønner du. Ja. Så jeg vil helst liksom holde det litt sånn hemmelig av hensyn til den personen som tross alt banna her nå, da. I den forrige filmen, ja. Ja. Det ble ganske blått, det lyset der nå, altså. Men det som jeg skal snakke på nå, det er det der. Sjøl om jeg egentlig ikke vet hva jeg skal snakke på. Fy faen, den der antenna der. Den må jeg nesten ta ut nå. Se her nå. Sånn. Den funka ikke, altså. Jeg må ta den litt mer sånn. Opp der. Så det ser ut som det har en veldig sånn en lang en der. Sånn. Der ser du, ja.
Jeg har fått på et sånt svart kondom, ser du, utenpå, da, ser du det, der. Ja, nei, men den der, det funker ikke, vet du, den der antenna der, den trenger ikke jeg, for å si sånn, så jeg bare tar ut den, ja. Skal vi se. Dette her er da inni, fy faen, nå er det noen som er sint her, for nå driver du og ramler ned maler og sånn. IF, hva står det der? IFSV står det øverst der, ser du det? Det er da initialet til denne Ida nummer 2. Og nå skal jeg da tolke navnet hennes da, vet du. For jeg må jo gjøre det. Så for de som ikke er så interessert, så er det greit. Da kan du bare droppe det, liksom. Du kan jo finne noe annet å gjøre. Men for de som er litt sånn nysgjerrig på, liksom, han der reklamen, der klarer han å tolke navnet hennes også, liksom, på en sånn ganske latterlig måte, eller hvordan blir det, liksom, ja. Da kan du jo se på noen få minutter til, da. Ja. 1, 2, 1, 2, ja. Først så må jeg bare bemerke at navnet til den personen der har jo et sånn der, et navn som snakker litt på tallet 3, da, fordi at du ser der at det er 4 deler av navnet. I den første delen så er det 3 bokstaver, altså 9, 12 og 6 bokstaver, skjønner du? Det er liksom Ida, og så er det et ord på 9 bokstaver, altså 12, altså 6, så det er 4, ikke sant? Det er totalt 30 bokstaver i navnet til den personen der som har de 4 initialene der. IFSV. Så da ser du at det snakkes på tallet 3 her, fordi at det er liksom 3, 9, 12, 6. Ser du det? At det er en sånn tallrekke der. Liksom det snakkes liksom på 3, 6, 9, 12. Skjønner du? At du hopper liksom 3 og 3 oppover. Du teller til 3 og 3, skjønner du? Ja. 3, 6, 9, 12. Men så er det liksom, det er stokka om litt der, fordi at det kommer liksom 3, 9, 12, 6. Så ser du, 6-en kommer til slutt. Det skulle egentlig vært på plass nummer 2, da. Så du kan tolke navnet hennes som 2, at det betyr 2. Fordi at det du ser, når du ser på antall bokstaver, ikke sant? Så ser du at, oi, her snakkes det på tallet 3, ja. Så du kan tolke det som tallet 3, og så er det fordi det er 30, ikke sant? Men så er det også dette her med at, ja, du må jo flytte tallet 6 inn på plass nummer 2 for å få den rette tallrekka, skjønner du? Og da har du sagt tallet 2, så det er sånn at hun har et navn som betyr 2, altså. Fordi at hvis du skal tolke det, som sagt, du ser på det som en sånn matteoppgave, liksom 3, 9, 12, 6, skal vi se hva vi skal gjøre for det her nå, vi må flytte den der inn på plass nummer 2, ja, 2. Da er det 2 som er riktig, liksom, plass nummer 2, skjønner du? Det er en måte å tolke det på, da snakkes det på at Maja Helena skal hjem, at det skal være 2. Hvor er det malere blitt av henne? Og det var det som datt ned, da. Ja. Men datt det liksom ned, da. Fordi at det begynner å bli veldig uklart om det skal være 2 eller ikke nå, liksom. Fordi at hun som vannet her snakker jo på det hun i navnet sitt nå, da. Men så er det at hun stokker om på ordet, skjønner du? Fordi at det er ikke 3, 6, 9, 12, det er 3, 9, 12, 6. Så hun snakker da på dette med å ordlegge seg. Altså det er liksom noe med rekkefølgen. Nå glemte jeg jo hvordan tolker det der, da. Hvordan liksom sier det på den beste måten, skjønner du? Men det at ordet er stokka om, det er liksom stokke, hvordan du formulerer deg, hvordan du ordlegger deg. Så ordet, altså navnet hennes betyr det å ordlegge seg. Og da er det jo det vi snakker om når hun banner, at det er liksom det har å gjøre med hvordan hun ordlegger seg, skjønner du? Og samtidig så betyr jo da tallet 3 som er fremhevet ved at det er 30 bokstaver totalt, og ved at det er dette med 3, 9, 3, 6, 9, ikke sant? Skjønner du det der tallrekka der som det spilles på? Ja, dette med tallet 3, det betyr jo liksom ert da, ikke sant? For 3 er jo ordet ert som er bare revertert, skjønner du? Da kan du tolke det 3, at det er det motsatte av erting, eller at det er liksom, du kan tolke det som en positiv erting hvis du vil i den sammenhengen her, da, for det er liksom snakk om det da. Ja. Så, men det er liksom sånn stikkord, det er erting i forhold til ordlegging, og da blir det dette her med banning da. Det er bare en annen måte å si ordet banning på når du sier erting i form av tallet 3, og så snakker du på dette med ordlegging, ved at det er stokka om litt på den tallrekka, sånn som jeg forklarte, ikke sant? Ordlegger seg, erting, ja, da snakker vi på litt sånn, ok, banning, skjellsord, ja, litt sånn. Så det ligger jo i navnet til denne Ida nummer 2, men nesten ta denne Maja Helena, der begynner det å... Fittekatt.
Så det her blir jo, men den forrige filmen også, synes jeg ble så dårlig, liksom at det selve kvaliteten og sånn, jeg sitter her og bare bruker dobbelt så lang tid som jeg hadde behøvd og sånn, og sånn føler jeg at det begynner å bli nå på den her, det er på grunn av det blå lyset der, som bare blir, det er sånn der, det er sånn dagslysnapper etter at man bare blir rar når man har søtt her og snakket inn i kamera i kanskje 5 eller 10 minutter med det lyset der, så jeg må skru, jeg må ta ned et lite hakk, jeg tror jeg. Nå blir det etter, oi, da blir det teikere, sånn, ja, oi, ser du det, at det er, ja. Jeg glemte nesten hva jeg skulle si, vet du. Men det er det, altså det er, du må tolke det, det er hva det betyr. Det er et sånn lite budskap til hun som heter Ida, at liksom, liksom det er ikke så farlig hvis du lager noen sånne videoer, eller hvis du lager noen sånne innspillinger etter andre sånne greier, så det er ikke så farlig liksom, kvaliteten og sånn da. Så det er lov for deg også liksom, å kanskje komme frem på. Det er liksom et sånn lite budskap her. Ja, liksom en sånn invitasjon til henne til at kanskje hun skal lage noen sånne, sånne filmer hvor hun viser hvordan man banner og sånn. Og kanskje gjør det til en egen kunst. Det er litt det jeg snakker om her da, når jeg lager litt sånn, skjønner du? Dårlige filmer her om henne. Du må alltid tolke det jeg gjør da, for jeg er liksom kunstner da, vet du. Ja. Så det blir en sånn der... Sånn der skjønner du? At et sånn lite hint om at vi respekterer henne, vi to som driver her da. Skjønner du? Det er litt sånn. Ja. Da er vi ferdige med å tolke navnet hennes, bortsett fra at det er jo noe mer da. Skal vi se, if, svar, altså if, og så svar, hvis, svar. Hæ? Den der kom litt sånn brått på, er det det står der? If, svar. Nei. Men det blir vanskelig, vet du. Nå er jeg ute og kjøre. Nå må jeg skru av det der blå lyset her, altså, for det der går ikke. Ja, jeg må ta en sånn liten drikk. If, svar. Hvis, svar. Hæ? Åja, nei, men nå skjønner jeg. Jeg er ikke helt på planeten, da, vet du. Du ser, det står jo der, jeg hadde glemt det, jeg har skrevet det der, 55, det er et tilfelle jeg skulle glemme det, vet du, for det er det jeg gjør, 55, altså, det er ikke if sv, men sv er jo tallet 55, det skjønner du jo, fordi at s-en ser, det er jo en bokstav som ser ut som tallet 5, og som derfor tolkes som tallet 5, og v er jo sånn romersk femtall, det, du skjønner jo det, så det er jo if 55, og 55, det er jo, to totall som du ikke ser, for du ser jo faktisk femtall i stedet for to totall, skjønner du? To totall, altså. Så det som hun snakker på i navnet sitt er altså if, som da betyr hvis på norsk, det vil jeg regne at du skjønner det. Altså if, altså hvis du ser totall etter hverandre, liksom et totall, så kommer det totall til, ikke sant? Altså flere totall da. Hvis du ser flere totall uten at du ser dem på en måte, uten at du klarer å skjønne at det er totall, skjønner du? Ja, hvis det forekommer flere totall uten at du ser det, skjønner du? Ja. Da, skjønner du, da kommer hun på banen og banner da. Og det er det som har skjedd her, at jeg har jo laget veldig mange filmer hvor jeg presiserer at det skal være to. Det skal være liksom Maja, Helena og Mora skal være to. De skal være sammen, skjønner du? Men så ser jo ikke de folk opp i barnehagen i Tromsø og det. Altså, de, skjønner du, da snakker vi på at de har jo ikke levert tilbake datteren, skjønner du? Ja. Så de ser ikke det, at det skal være to. De ser ikke totallet som jeg har oppgitt, for å si det på den måten. Skjønner du? Og det er da symbolisert i navnet til denne Ida nummer to. Ida nummer to. Med bokstaven V og S, som står for 5-5, som står for to totall som du ikke ser, for du ser faktisk femtall. Ja, så det er, hvis folk ikke ser at Maja Helena skal hjem, da kommer da denne Ida nummer to på banen og banner, og det hun kommer da med sånne skjellsord, litt sånn hun ordlegger seg på en litt spesiell måte, skjønner du? Ja, og det står da beskrevet i navnet hennes. Ja. Ja, nei, så, men det, altså, det går an å sikkert å si veldig mye da, om det der, men det her ble litt sånn dårlig forberedt da, for det, ja, det har blitt så mange filmer, og nå merker jeg at nå er det slutten, og nærmer seg slutten her, og da blir jeg litt sånn der, sliten på grunn av, skjønner du, ja.
når han har tolket så mye og laget så mange filmer. Det var jo noe mer jeg skulle si kanskje om det der, eller var det det? Altså, I fuck, ikke sant? Det er jo det det betyr da, hvis du skal ta det på engelsk, liksom. I fuck, liksom ikke. Det er ikke liksom fuck you, men det er I fuck. Svar, altså. Det er noe med å svare. Da snakker vi om voldtekt, da. Det er noe med å gjøre å svare når noen voldtar noen, hvis du skjønner det, da. Det er sånn maktovergrep, da, som det snakkes på. Du har sånne maktsjuke personer, sadister, som voldtar andre. I fuck. Ja, og da er det om å gjøre oss å svare på det, og det er om å gjøre oss å svare ved å banne. Det er det hun har forklart nå da, Ida nummer to. Og det som er logikken der er jo at det, hvis du ikke banner seg, så er det egentlig veldig uklart om det har skjedd noe galt. Da høres det ut som at det ikke er noe galt når ingen banner, skjønner du? Det er det som er logikken, det er sånn rent sånn konseptuelt her, kommunikasjonsfaglig, ja. Så jeg vet ikke, er det noe mer å si om det navnet der da? Det er noe med å ha liksom svaret klart, skjønner du, litt sånn skjellsord og banning klart når noen utsetter andre for maktovergrep da. Det er det jeg snakker om her, ja. Så jeg kan ikke drive, jeg kunne ha gjort mye sånne kromspring, men jeg begynner å bli litt lei sånne kunstneriske kromspring på slutten av den spillelisten her faktisk. Ja, nei, jeg tror ikke jeg kan ikke drive med det. Det får jo være nok nå, ja. Nei, jeg klarte i hvert fall å tolke det da, sånn at det handler om skjells, for det handler om hvordan man ordlegger seg, og at det liksom, når det forekommer sånne type barnekidnapping som det er snakk om her og sånn, altså if 5-5, altså når det egentlig skal være to, men folk ikke ser at det skal være to, skjønner du? Og det er bare tydelig over tid, sånn at du kan si at det bare gjentar seg en høy med to tall, men så er det ingen, så ser jeg jo ikke. De folkene som jobber i barnevern og sånn, de ser jo ikke det at det skal være to, og de ser jo ikke de to tallene, skjønner du? Selv om det er veldig tydelig over tid at det skal være to, ja. Nei, da er det du må komme på banen med litt sånn, og ordlegge deg litt sånn, skjønner du? Litt skjellsord og sånn, ja. If 55, altså, ja, nå har jeg forklart det der. Ja, og da, nå vet jeg snart ikke et øyeblikk her, nå må jeg nesten bare se litt sånn. If. Jeg vet ikke selv dette, hva jeg skal si, for nå, dette her er jo en av de dårligste filmer jeg har lagd noen gang, sånn rent sånn, skjønner du, i forhold til at jeg bare gjentar meg og ikke vet noen ting og sånn. Men det er rett og slett sånn budskap fra den intelligensen som ligger bak universet. Jeg beklager om at du blander inn den, men det er sånn budskap fra den intelligensen til denne personen her og til alle andre som banner og litt sånn. At liksom, ja, det er kanskje ikke så farlig hva slags kvalitet du har på ting, det er bare å kjøre på med litt banning og lage videoer eller podcast eller noe sånne, ikke sant, hva en gjør da. Det er det som er budskapet her da. Altså min film her er en sånn tolkning, eller en sånn litt sånn kommentar, skjønner du, på dette med banning. At det er ikke så farlig med kvaliteten, i den forstand at folk opplever at det er dårlig kvalitet på noe hvis det inneholder banning. Ja. 1-2, 1-2, men da... Må ta med sånn riskake mens jeg avslutter filmen her nå. I dag så har jo da barnevernssaken oppe i Tromsø startet. Og det er da, jeg må nesten dobbeltsjekke det om det er tirsdag. For det er litt sånn her, det blir litt sånn etter metallet 2, vet du. Er det tirsdag? Faen nå. Er det da tirsdag? Det står da her det. Det står, ja nå. Ble den borte. Ja, tirsdag. Ser du? Tirsdag den 27. Kan det stemme det? Ja, det er dag nummer 2 i uka liksom. Og så er det liksom 20 dager etter den forrige rettssaken. Må ta med sånn riskake. Som var den 7. november, ikke sant? Og så midt i liksom på plass nummer 2 av de tre datoer hvor den barnevernssaken er nå, barnevernsrettssaken, ikke sant? Midt i... Så er det datum 28, for det er jo 27, 28 og 29 den barnevernsrettssaken er nå. I dag er den 27, det er det jeg prøver å si. Ja. På dag nummer 2, midt i liksom, så står liksom blink, det er liksom 2 forever, 28, som du da husker sikkert hvis du har sett i andre filmer. At det er 2, også et sånn uendelighetstall, ikke sant? Det er jo det som tallet 28 er. Så, 2 forever, at det betyr at Maja-Helene aldri skulle vært tatt av barnevernet. Ja, så liksom... Så en blink midt i de tre datene, ja. Og i dag så er det den andre dagen i uka, liksom. Det er tallet 2, og det er 20 dager etter denne ytringsfrihetsrettssaken, skjønner du? Og den ytringsfrihetsrettssaken var liksom
To dager etter den 5. november, altså Remember, Remember the 5th of November fra V for Vendetta-filmen, hvis du har sett den, ja. Det er dette med å gjøre litt sånn opprør, opprørskhet, ja. Avskaffe undertrykking, ja. Og så har du liksom to dager etter den, og fortsatt tallet to dager etter den ytringsfrihetsrettssaken, så var jo dommen klar på den 9. liksom, skjønner du? Ja, du skjønner poenget, ja. Så det er dette med tallet to som går igjen her hele tiden, liksom. Det er bare det jeg sier. Nå har i navnet Ida, i denne Ida nummer to, så ser du at tallet 6 tar liksom inn på plass nummer 2. Og det er en henvisning til meg, Anders. Skjønner du? Anders. Anders, altså andre plass. Mm. Det å komme på andre plass. Tallet 6 der skal inn på andre plass for at den tallrekka skal bli riktig, for at det skal bli 3, 6, 9, 12, skjønner du? Ja, og da henviser hun faktisk til meg, og det er ofte sånn at kunstnere henviser til den som skal tolke kunsten deres, da. Da er det stort sett meg som det henvises til, da, for jeg er jo stort sett den eneste kunsttolkeren i denne verden her, faktisk. Andre folk klarer ikke å tolke kunst, altså hvis du hadde prøvd deg på å tolke navnet til den Ida nummer 2, så hadde du ikke klart det. Og selv om hun er liksom Ida nummer 2, så hadde du kanskje ikke tenkt på det en gang å se etter tallet 2, når du skal tolke navnet hennes og den typen ting. Hun er jo Ida nummer 2, det er kanskje litt sånn greit å ha et litt sånn åpent øye i forhold til liksom tallet 2, at liksom, det 6-tallet skal vel inn på plass nummer 2. Ja, det hadde... Og da snakker vi på dette med å stoppe om litt på ordet, eller hvordan man ordlegger seg. Og da snakker vi på skjellsord og banning og sånn, ja. For at du snakker, ja. Jeg må bare forklare, ja. Vi snakker jo på feil ordlegging, fordi at hun har plassert navnet, plassert tallet 6 på feil plass, skjønner du? Snakker om å ordlegge seg helt feil, skjønner du? Ja. Altså, det er det man gjør når man banner, da. Så blir det liksom, nei, feil. Da har du ordlagt deg feil. Ok, kanskje, ja. Altså, hvis... Jeg vet ikke om jeg kan lage den filmen her noe dårligere nå. Hvis jeg sitter bare og spiser uten å si noe noen minutter, så blir det kanskje bra. Det er da et lite budskap her for alle de som kanskje føler at de har noen skjellsord på lur, at liksom... Ja, men hvorfor ikke prøve å banne litt, da? Det er faktisk en total mangel på banning i det samfunnet her, og dette med banning og kritikk, det er jo... Samme sak, for at når du kritiserer, så banner du jo liksom. Skjønner du? Du behøver ikke bruke banneord for at det liksom er det samme som at du banner. Du sier liksom faen, men det er ikke det jeg har sagt at du bruker skjellsord, skjønner du? Så hvis det skal være lov til å kritisere da, i et samfunn, så må det jo være lov til å banne, ja. Så det er bare en test på om det er lov til å kritisere, skjønner du? Ja. Så det med banning er et av de der undervurderte liksom, fagområdene, for å si det sånn. Ja, så hun og Ida nummer 2, hun står ganske høyt i kurs. Altså, du kan jo kanskje tro at liksom, ja, men det er jo ganske vanlig å banne litt, liksom, er det ikke det? Det er faktisk ikke veldig vanlig. Hun Ida nummer 2 har jo vært fremme på å banne litt sånn i noen sånne innlegg også på Facebook, har jeg sett. Jeg har ikke sett noen andre som har gjort det i tilsvarende sammenhenger. Hun er rett og slett en ener hun, altså. Ja. Ja, nei, det der er den mest bedritende filmen som jeg har laget omtrent, altså. Men da... Jo... Ja, men jeg kan jo ta det der og da. Altså, de aller fleste, de vil jo si at denne barnevernssaken som startet nå i dag, det er den som teller, liksom. 1-2, 1-2, ja. Er den som teller, det er ikke så farlig med den ytringsfrihetsrettssaken. Men når vi først har den intelligensen som ligger bak universet på tråden her, da, så kan jo jeg informere litt om hvordan den tenker, da. Bare sånn som for å liksom illustrere for folk at den intelligensen er faktisk ikke rettardert, altså selv om hele verden er rettardert, ja. Så er det sånn at
Det er en manglende interesse for sannheten i dette samfunnet her, og den som forteller sannheten, den er en stor trussel. Og ytringsfrihet er et sånn skjellsord. Hvis du bruker ordet ytringsfrihet og snakker varmt om ytringsfrihet, så da er du en samfunnsfiende liksom med en gang, skjønner du? Da er du en samfunnskritiker, og da har du jo helt misforstått, for da mener du at det er noe galt med dette samfunnet, skjønner du? Det er sånn. Så, ja, poenget er i hvert fall at ytringsfrihet, det er det aller viktigste i hele verden, og det er mangelen på ytringsfrihet som gjør at man har slike rettssaker, sånn som denne, som foregår nå, som er liksom barnevernssaken, ja. Men den barnevernssaken hadde ikke vært en barnevernssak hvis det hadde vært ytringsfrihet her, for hvis det hadde vært ytringsfrihet, og da snakker jeg ikke på bare ytringsfrihet i henhold til hvordan det er definert i dag, men jeg snakker på at hvis det virkelig hadde vært ytringsfrihet, så hadde også ytringsfrihetskonseptet vært videreutviklet. Og poenget er da at folk hadde vært svært opptatt av sannheten, og de hadde vært opptatt av å kritisere, og vært bevisst på dette med ondskap og den type ting, og viktigheten av å respektere barn, alle mulige sånne ting som er viktige hadde folk vært mye mer bevisst på hvis det hadde vært ytringsfrihet, for det hadde vært også mye større tankefrihet, og folk hadde vært mer verdibevisste og alt mulig. Og man hadde faktisk hatt helt andre ledere, fordi at de lederne som sitter her i dag, de hadde ikke klart å overleve som ledere hvis det hadde vært full ytringsfrihet, skjønner du? Og da hadde ikke den barnevernssaken der eksistert. Så poenget er da at ytringsfrihetssaken er en viktigere sak enn barnevernssaken. Det er ytringsfrihet som er løsningen, det er tankefrihet og alle de verdiene som medfølger når man får ytringsfrihet, som er løsningen, ikke sant, på en sånn barnevernssak, eller som da kan forebygge en barnevernssak, du skjønner poenget. Sånn at ytringsfrihetssaken er viktigere enn barnevernssaken, men det som alle vil si i dag er at liksom, i hvert fall alle de som støtter Ida Åstad Isaksen, de vil si at barnevernssaken er tross alt den viktigste, er tross alt det viktigste at hun får datteren sin hjem, liksom. Ja, men datteren hadde ikke vært tatt en gang hvis det hadde vært orden på ytringsfrihet i dette samfunnet her. Da hadde man faktisk hatt et helt annet samfunn med helt andre verdier. Mm. Så ytringsfrihetsrettssaken er faktisk den viktigste. Selv om det er ganske få som tør å innrømme det, men det er som jeg sier det, at Maja Helene hadde aldri vært tatt en gang hvis det hadde vært full ytringsfrihet. Og hvis man hadde virkelig gått inn for dette med ytringsfrihet, for da hadde man også videreutviklet det konseptet. Altså ytringsfrihet, det handler om at ja, du skal ha lov til å ytre seg, men det handler også om at du skal bli tatt på alvor da, når du faktisk forteller sannheten, og når du har en viktig sak, og når du kritiserer forbrytelser som begås av myndighetene, ikke sant? Det er litt sånn, og da må du gjøre noen justeringer på samfunnet for å sikre at de som har en viktig sak faktisk blir tatt på alvor. Men ytringsfrihet er ikke bare dette med frihet, selv om det er det som ligger i ordet. Ytringsfrihet, som et vitenskapelig konsept, det er så mye mer. Mhm. At folk i dag, de er litt sånn overdrevet opptatt av ord, at de henger seg opp i ord, at de sånn, oi, det var noen som bannet, noen brukte skjellsord, ja, det er jo bare en annen måte å uttrykke de samme ideene på, liksom. Det er en måte å fortelle sannheten på, om at noe er alvorlig galt. Når du banner, så sier du jo det at liksom, her er det noe som er alvorlig galt. Og hvis du ikke har lov til å banne, så har du jo faktisk ikke lov til å si at her er det noe som er alvorlig galt, og da må man jo faktisk spørre da, hvorfor er det ikke lov til å si at det er noe alvorlig galt her? Skjønner du? Ja. Så i dag, det må jeg bare få kommentere da, i og med at jeg tross alt tar ordet her da. Jeg har ikke avsluttet den filmen her enda, selv om jeg egentlig hadde ønsket at den skulle være ganske kort da. Så jeg må jo bare si det at hvis folk er mer opptatt av hvilke ord du bruker enn hva du sier, liksom, da har man ikke kommet veldig langt i et demokrati, altså. Og det er det vi snakker om her med denne paragraf 156, er det vel, hvis jeg husker riktig, i straffeloven, ikke sant? Som ble brukt mot Ida Åstad Isaksen. Vi snakker da om at liksom, men nå banna jo ikke hun da. Men den paragrafen snakker jo på sånne ting som skjellsord, skjønner du? Og da er det sånn at, vedkommende banna. Ja. Ja, det er liksom, det er noe med hvilke ord du bruker. Hun tegnet dem som demoner, liksom.
du kan tegne noen som demoner, du kan si at de er umenneskelige, du kan kalle dem inkompetente, du kan si at de har gjort en feil, du kan si at de har ikke bare gjort en feil, men mange feil, for eksempel, litt sånn. Altså, da snakker du jo stort sett på det samme, om du tegner noen sånne demontegninger, skjønner du, eller tegner inn litt sånn på øya, på et bilde, sånn som du har gjort. Jeg har ikke så mye å si det, altså. Det er liksom ikke noe forskjell, det er de samme type ideene som kommuniseres. Og det har litt å gjøre med tankefrihet, at du har lov til å uttrykke deg liksom på den måten du vil, at liksom, ja, nå skal jeg kommunisere den ideen her som andre folk også kommuniserer, og som kanskje andre kommuniserer på en litt annen måte, men jeg skal jo gjøre det på min måte, så jeg velger å bruke noen banneord, liksom. Skjønner du det? Det er sånn det skal være, for at du har ikke tankefrihet da, vet du. Hvis du ikke kan velge litt selv hvordan du uttrykker ideene dine. Det er noe med å være litt sånn fri som menneske, og liksom slippe seg litt løs, og nei, sånn vil jeg si det, sånn vil jeg, skjønner du? Ja. Så det er litt sånn der kommunikasjonsfaglig svikt i det samfunnet her, når man da ser seg blind på om noen banner, i stedet for å bare høre etterpå hva er det de faktisk sier. Og jeg kommer og sier at det er noe alvorlig galt, at det ikke er rettssikkerhet, at dommerne mangler kompetanse på noe så grunnleggende som grunnloven og så videre, at de ikke klarer å prioritere hva som er viktigst, ikke sant? At de har lagt ytringsfrihet for hat og sånn, at de har lagt barn for hat, ikke sant? Det er sånne ting som da kommuniseres av denne Ida nummer to når hun banner, skjønner du? Det er liksom, men hvorfor henges det opp at hun banner? Ja, og når folk da faktisk henger seg opp i at man banner, liksom, så er det som jeg sier, at da har man et demokrati hvor sannheten ikke akkurat står i fokus, hvor folk ikke akkurat er opptatt av hva du sier, men er mer opptatt av hvordan du sier det. Ja, så det er utrolig svagt når man er sykelig opptatt av å unngå banning i et demokrati, for da er det altså ikke lov til og kritisere ting som er alvorlig galt, og det er nettopp ting som er alvorlig galt som man skal kritisere. Og i tillegg så avslører det at folk ikke er opptatt av sannheten, skjønner du? Ja. Ja, jeg synes nesten jeg klarte å lire meg et par setninger nå, som var liksom verdt å høre på. Det har gått nesten 10 minutter siden jeg skrudde av det der blå lyset, så kanskje henne begynner å fungere litt at nå, liksom, det vet jeg ikke. Men ja, men da var det ikke så mye, men jeg snakker bare litt sånn varmt om banning, og jeg snakker litt på det at det er verdt å dvele ved dette ved banning, og det er verdt å liksom merke seg, skjønner du? Det er, vi kan godt sette noen timer på å snakke på banning, for det er faktisk en sånn test på om man lever i et fungerende demokrati eller ikke. Ja. Så det, jeg tror ikke det er noe vits å nevne noe så veldig mye mer, men liksom dette samfunnet her som er sånn sykelig opptatt av sånne ting, da, det la jeg liksom ikke merke til at Ida Åsetatter Isaksen, hun har jo ikke banna da. Hun banner jo ikke når hun kritiserer disse barnevernsansatte i Tromsø da. Hun er jo, ikke sant, hun har gått ganske langt i det å ikke liksom, ikke, ja, true eller krenke dem på noen måte, ikke sant, de barnevernsansatte, ja. Og det er litt sånn å merke seg det også, for i et samfunn som er så sykelig opptatt av at man ikke må banne, så er det litt rart at man dømmer noen som liksom virkelig tar hensyn til at liksom i dette samfunnet er det ikke lov til å banne. Og man gjør liksom alt for å unngå å krenke disse folka da, og true dem, disse som jobber i barnevernet. Men likevel så blir jeg faktisk dømt. Og det er ganske spesielt. Jeg må bare rapportere til fremtiden her at det, da dette samfunnet her, det her så sitter man og liksom i sin egen fantasiverden i en sånn rettsak. Selv om da den tiltalte har, jeg må bare ripe opp i det, for det er tross alt den ytringsfrihetsrettssaken som er den viktigste da. At selv om da den tiltalte åpenbart har liksom gått veldig langt og vært utrolig nøye med å ikke liksom true og krenke og sånn, ikke sant? Så blir jo vedkommende dømt for å ha trua og krenka, skjønner du? Det er ganske grotesk, altså, fordi at da har jo hun gjort det motsatt av å trua og krenke, når hun har gått veldig langt og vært veldig nøye ved enhver anledning, skjønner du? Sånn for å unngå å krenke og true, den typen ting, ja. Det er bare veldig tankevekkende at man kan bli dømt for noe man har unngått, nettopp har gått aktivt til verks for å unngå, da, å gjøre. Ja, det er bare samme faen. Men det er litt sånn, ja,
Det der har jeg jo sagt før, altså det vet ikke, men jeg må på en måte bare gjenta det i forbindelse med dette med banning. Nå har det gått og rablet for meg igjen nå her, tror jeg, men da skal vi... Er det noe mer å si da? Jo, altså, du vet hva, nå driver vi og skal runde av, men nå kommer det en sånn ny spilleliste som heter Idas Vitne, som jeg har spilt inn for mange uker siden. Og det er sånne korte filmer på 5 minutter. Og da, nå kommer jeg til å spille inn en sånn der forfilm. Litt sånn der, sånn på James Bond-filmer og sånn, så er det en liten sånn forfilm. Så en sånn liten forfilm først, og så kommer da de gamle filmene, for å si det sånn, de som har ligget liksom på computeren min her i flere måneder nå og godgjort seg. Da kommer de, og da de av dere som er litt sånn nysgjerrig på det, da kan du se på de og se liksom, hva var da han der messias-typa liksom hadde å si forut for den ytringsfrihetsrettssaken i Tromsø, for det er jo ganske interessant da. Jeg kan jo bare si det allerede nå, at i den første filmen så går jeg bare rett på sak og sier at det barnevernet i Tromsø, de visste på forhånd at hvis den saken der gikk til retten, så kom Ida Åsestad Risaksen til å bli dømt. Og det visste de når de sendte av gårde politianmeldelsen, og det er faktisk det første poenget mitt i denne spillelista hvor jeg har, jeg vet ikke om det er 20 eller 30 sånne korte filmer på cirka 5 minutter. Ja. Jeg går bare rett på sak og sier det med en gang at det de visste at hun kom til å bli dømt. Og de hadde ikke sendt av gårde den politianmeldelsen, for å si det sånn. Eller den hadde ikke blitt godtatt av politiet, for å si det sånn. Ja, hvis ikke alle sammen hadde visst det at her kommer hun til å bli dømt. Fordi at, jeg kan jo ikke, skal jeg drive og gjenta det, for det kan du se i den filmen da, som kommer da, i den nye spillelista, som heter Idas Vitne da. Så jeg bør kanskje ikke ripe opp i det der. Men det er jo noe med at det er en høy med barnevernskritikere som har trykket kølapp bak Ida Åsestad Risaksen, og hvis det er sånn at hun har lov til å liksom kritisere, så har jo alle lov til å kritisere, skjønner du? Da er det bare tusenvis av illsinte personer i landet her som bare går løst på barnevernet, skjønner du? Så derfor så kunne jo ikke hun bli frifunnet når saken først går til retten. Da blir det veldig sånn formelt, da blir det så offisielt, og en sånn prestigesak for myndighetene, og da kan ikke hun frifinnes. Og da er det da sånn at barnevernet i Tromsø visste på forhånd, ikke sant, før de politianmeldte, at den med saken der, den går så det dundrer når den kommer inn i retten. Ja. Det er, du må se litt på det nasjonale planen her, du må se på det i et nasjonalt perspektiv, det er bare det jeg sier. Det er noen som sitter ved makten her inne på Stortinget der, og de har sine interesser som de må beskytte. Ja. Og hvis det plutselig er bare fritt frem for enhver person til å bare kritisere, enten det er barnevern eller det er NAV, eller om det er psykiatrien eller hva det er, liksom, skjønner du? Ja. Da ligger de veldig fort tynt an, de som styrer landet her i dag. Ja, det snakker vi ikke bare om de enkeltpersonene, vi snakker om de politiske partiene som har fått klippekort på styrelandet. Ja. Så det er noe der da. Det er bare å presisere det på slutten av den filmen her, at det er ikke bare barnevernet som er maktsyke her, det er ikke bare barnevernet som oppfatter at ting er en prestigesak, altså. Skjønner du? Ja. Det er de som har aller mest makt i det samfunnet her, som også da oppfatter at ting er en prestigesak, og at noe er en trussel for dem. Ja, og da har det konsekvenser. Skjønner du? Så det er altså lagt føringer fra Stortinget på at barnevernskritikere skal tas. Og da helt konkret så er det sånn at de skal tas når saken går til retten, for da blir det veldig formelt. Da blir det offisielt, skjønner du? Da er det offisielt om det er lov til å kritisere myndighetene eller ikke. Ja, så nå, det der eskalerer jo, fordi at nå blir det jo bare flere og flere barnevernskritikere som er mer og mer sinte. Så det blir jo bare spennende å se hvor det der ender opp igjen, fordi at det er jo desto viktigere for myndighetene å undertrykke kritikk, jo mer kritikk det er da, skjønner du? Men da blir det jo bare desto mer å kritisere da, skjønner du? For da må du også kritisere den der undertrykkingen der, og folk blir jo bare enda sintere, skjønner du? Så det eskalerer jo hele greia der, eskalerer jo til et punkt hvor det blir liksom borgerkrig, for å si det sånn da. Hvor det begynner å skje ting som blir litt sånn utenfor det normale. Ja.
Så det er litt sånn spesielle tider vi lever i, hvor du kan lene deg litt tilbake og så tenke litt over liksom, hvor går veien hen nå? For dette her, det er faktisk ganske ille. Fordi at, bare for å ta et eksempel, så satt en sånn barnevernsleder i den ytringsrettssaken som var i Tønsberg, så satt en barnevernsleder og dømte en barnevernskritiker. Han satt som dommer, han barnevernslederen. Skjønner du? Og da snakker vi om at det er noen som er helt inhabil i saken, ikke sant? Ja. Sånne ting gjør jo at folk blir illsinte, da. Og da risikerer man jo at folk begynner å banne, da. Og det er noe som myndighetene åpenbart er veldig redde for, dette med banning, for det står skrevet i straffelovens paragraf 156 at du ikke har lov til å banne, ikke sant, overfor offentlige tjenestemenn. Ja, så må vi for Guds skyld ikke finne på å banne, da. Det er det som er budskapet her. Ja. Så da får jeg bare takke for hvis det er noen i det hele tatt som gadd å så hele denne filmen her, for dette nå, den her får ikke godkjent av meg engang, for å si det sånn. Altså, men man får godkjent allikevel av meg, fordi at jeg liksom tenker litt sånn at ja, men det er tross alt kunst, det er tross alt et viktig budskap, på en måte. Det er ikke så nøye i den forstand at du må bare banne og slippe deg løs litt, da. Ja. Så det er bare det, at man må få frem budskapet som kunstner med noen sånne virkemidler. Og nå tror jeg skal kaste meg på tredemøll og kjøre sånn her litt av treningsøkt inn her, for nå var det litt sånn kaldt ute, nå har jeg faktisk ikke vært ute en gang igjen da. Men det tror jeg driter i. Jeg tar litt sånn økt på tredemølla. Skjønner du? Men du skjønner hva det betyr da, sånn rent sånn som en sånn kunstnerisk kommentar. Du skjønner hva det betyr. Tredemølla, det er liksom en sånn egen liten sånn plass, arena, som man har laget seg, liksom, hvor det er liksom, det er noen få kvadratmeter her. På stua mi, hvor det er liksom meningen at den skal løpe, skjønner du? Ja, sånn skal det være i et samfunn nå, at det er liksom visse arenaer hvor du skal banne, liksom. Skjønner du? Og visse personer som skal drive med det og spesialisere seg på det å banne og kritisere og sånn. Akkurat sånn som det er visse personer som spesialiserer seg på det å løpe. Og du kan godt si at liksom det å løpe inne i stua si på en sånn tredemølle, du har 70 kvadratmeter leilighet her, liksom. Og den tredemølla, det er det største møblemang jeg har i leiligheten. Og den har jeg liksom midt på stua, skjønner du? Ja, men det er jo galskap. Det hører jo ingen steder hjemme, liksom. Ja, men vi som driver litt sånn med løping og sånn, vi har ofte en tredemølle, kanskje ikke stående på stua, da, men vi har det. Og vi løper på den tredemølla. Vi er litt sånn gale, da, for å si det sånn, da. Skjønner du? Ja. Og sånn er det med innen samfunnskritikk og sånn, at du skal ha noen personer som er litt sånn der, skjønner du? Ja. Ja. De må kunne få til å drive litt som de selv vil, da, på sin egen arena, hvor det er de spesialiserer seg på et eller annet som andre folk oppfatter som litt sånn crazy. Ja, det er ikke noe annerledes enn sport. Dette her med samfunnskritikk, nytenkning, alle sånne områder, det skal være litt sånn som en egen arena, hvor det er litt sånn at folk skjønner at det er det som foregår der, liksom. Og hvis de har et kjempeproblem med det som foregår der, da er det ingen som tvinger dem til å gå inn på de arenaene, skjønner du? Så det blir som en boksekamp, liksom. Det er ingen som tvinger deg til å hoppe inn i bokseringen på en boksekamp, skjønner du? Ja. Og det er ingen som tvinger deg til å sitte og se på en boksekamp heller. Ja, og sånn er det litt som jeg snakker på nå, at sånn må det være også da, på litt sånne andre områder i samfunnet. At liksom det er greit det, du kan velge selv om du liksom vil prøve å styre unna banning og sånn, da får du bare gjøre det etter beste evne. Men andre folk må få lov til å ta og gjøre banning til en kunstform. Og ta banning til nye høyder og til nye, ikke sant? Ja, skjønner du? Ja, flott. Nei, men da har jeg egentlig sagt det jeg skulle si, for det nå... Nå er jeg litt sånn på sporet av å liksom gjøre kanskje litt andre ting enn å bare lage så jævlig mye filmer, for det blir ganske mye filmer sånn som det oppleves for meg da. Lage så mange filmer om en sak, ikke sant? Det er jo ganske ekstremt. Ja. Men da, jeg tror jeg har tatt det grøste. Så nå blir det bare litt sånn spennende å følge med litt sånn da. Jeg vet ikke når den dommen kommer i barnevernssaken, men det blir å følge med litt på den da. Skjønner du? Det er litt sånn det blir nå fremover. Bare følg med, så kanskje jeg har en liten kommentar på den. Og så kommer den der Idas vittne, som blir Egas billigliste med sånne 5-minutters filmer. Greit det, men da får vi bare banne i vei. Men da kjører jeg det der klippet som jeg hadde i den forrige filmen. Det kjører jeg en gang til nå på slutten av den filmen her. Så kan du bare kose deg med det. Ok?
fy faen og sinne jeg er på grunn av den rettssaken til Ida. Jeg kommer ikke over det. Helt sånn der, det går ikke an. Norge er jo for faen ikke et demokrati lenger, og vi har jo for faen ikke ytringsfrihet. Enda det står jo for helvete satan støtte steikepin med grunnloven at vi har ytringsfrihet. Og så blir hun dømt for noe som står i grunnloven at det er lov. Det er jo ulovlig, den dommen hun har fått. Den er jo ikke lovlig. Hun skal ikke betale den bota. Hun er dømt for noe som ikke er ulovlig. Jeg vet ikke hva jeg skal si eller gjøre eller noen ting. Det norske rettssystemet er bare en bløff. Det er bare en jævla bløff. Forræder skal kjøpt og betalt av barnevernet. Det er det det er. Forbanna jævla kuk pisse dritt. Unnskyld språket, men jeg er litt sint. Det forstår du sikkert godt.